Hei, og velkommen til denne filmen om landformer dannet av isbreer. Og da kommer vi tilbake til dette oversiktsbildet over de forskjellige landformene. Og da skal vi snakke om udaler og hengedaler og generelt sett de litt større landformene som vi har her i Norge. For når vi tenker på Norge, så tenker vi på fjell og fjorder. Og da må vi tenke på, altså ikke nødvendigvis disse taggete fjellene som vi finner i Sunnmørsalpen og så videre, men heller det høyfjellet som er ganske flatt, og så har vi langstrakte udaler fra høyfjellet og nedover mot fjordene, og så går det over i en fjord og ut i Nordsjøen og Norskehavet. Ok, så dette, altså disse flate fjellene, det er jo da dannet av at isbreen i forrige istid lå opp på toppen av Norge og skurte ned. Og når isen, det var jo ikke en, altså ja, det er fast form, men det glider, og i hvert fall når det begynner å komme over 0 grader, så sklir det, altså får en veldig viskøs bevegelse utover. Og når det beveger seg utover, ja, så skurer det landskapet, og da skurer det i bunnen først og fremst, der trykket er høyest. Og sånn at da får vi denne uformete dalen, der det er flate bunner, der skuringen har skjedd, og så blir det skarp. Og så bratte fjellsider som det går. Og fjordene våre, det er rett og slett en oversvømt udal. Der har da, når isen gått vekk, så var det så dypt nede at sjøen kom inn. Og derfor så, derfor kan vi si at en fjord, det er en oversvømt udal. De ble dannet i samme prosessen. Så selvfølgelig, så etter den siste istiden, så har jo det kommet elver og så gravd vedaler gjerne ned i midten, eller altså i bunnen av en udal og så videre. Og vi får gjerne former av det òg. Men her ser vi da hvertfall hvordan dette høyfjellet, det er litt flatere oppe, og så det stupret ned. Og så er ikke dette her, denne fjorden her, det er ikke så bredt mellom fjellene, så vi ser ikke den veldig flate bunnen, pluss at det er jo en fjord der. Og disse bratte sidene fortsetter helt ned til bunnen av fjorden. Men vi skal også se på andre deler som da isbreene har gjort, altså andre ting som de har skapt. Og det er for eksempel morener. Morener, det er da avsetning av løsmasser som isen har erodert av vekk høyere oppe. Så da har vi sånne moreneområder. Veldig interessant sted hvor dere kan reise og se sånn morenejord, som er jo selvfølgelig veldig næringsrikt, siden det er altså skurt vekk og liksom av mye mineraler og så videre. Men et sted som man kan se dette her, hvis vi reiser inn til Eidfjord, der har vi Hardanger Viddemuseet og Øvre Eidfjord. Mens mellom Øvre og Nedre Eidfjord, så kjører man igjennom da en gammel sånn morene. Nå har jo elven og vannet gravd seg ut på den, altså i morenen, men man kan se når man kjører innover mot Øvre Eidfjord, så kan man se en gård ligge oppe på en flat sånn morenerygg. Her har jeg da et bilde hvor vi kan helt klart se morenen som er avsatt på siden av da denne isbreen som trekker seg tilbake oppover. I tillegg så har vi da, her er jo da et bilde av en isbre sånn som de ser i dag, og da ser vi det, altså dette er en sånn bottenbre. Det ligger i bunnen av dalen og graver fortsatt, men der har du jo ikke smeltet opp helt. Men så har vi da hengedaler, og her er jo da tatt fra Yosemite, eller Yosemite, som er altså ganske berømt hengedal, der vi ser at det er en sånn flatbundet dal oppe på siden av en større bunn. Det er fordi at isbreen har gjerne kommet i altså armer nedover fra høyfjellet, skurt seg ned, men så har det noen steder vært tynnere enn andre, sånn at det da har smeltet helt isbreen på den ene sidearmen,
Så stoppet de å erodere, mens det har fortsatt å erodere i hoveddalløpet, og da har det blitt hengende en sånn udal oppe i siden. Isen den skurer og plukker på berget, og dette er da et isbrelandskap som vi finner langs norskekysten, og som man da ikke tenker nødvendigvis at skyldes is, for det er jo langt fra høyfjellet hvor vi finner dagens isbreer. Vel, det som vi ser her, det er hvordan da berget på den siden som isen kom fra og dyttet seg utover mot havet, der har vi fått skurt da berget så dette blir jevnt og fint. Mens på da lesidene, så den siden som ikke får isen dyttet mot, der har vi fortsatt da et oppsprekket berg som er utsatt for forskjellige mekaniske forvitring og kjemisk forvitring også. Sånn, det er fortsatt sånn rugget og ikke så glatt og fint som svarbergene. Hvis vi tar en tittere nærmere på et sånt svarberg, så kan vi se skuringsstripene og sånt. Dette her da kan jo man da benytte når dere er ute med elevene, går i strandkanten, så kan man lete etter sånne spor etter Norges geologiske historier, og så kan man se hvordan var det isen gikk her i Norge. Man kan, ved hjelp av disse tingene så kan man forstå litt hvordan bevegelsene var når isen forsvant fra Norge. En annen bit vi kan se sånn sett, det er hvordan isbreene ikke bare jevnt trakk seg tilbake, men da gjerne gikk tilbake igjen. Altså, det var ikke sånn at når nå starter den store issmeltingen, og så bare fortsatte det kontinuerlig i århundrene tilbake til store isdekket hadde forsvunnet. Nei, det gikk i litt rykk og napp. Og noen ganger så slo isen tilbake, og da har du fått sånne sigdbrudd. Der det har vært isfronten har lagt der, og så har det gått, så har det da gått opp igjen, frem og tilbake, og gravd inn sånne sigdbrudd. Eller det fortsatte egentlig som ble hoveddelen av isen smeltet, men det har da gått i rykk og napp, hvordan det blir dyttet utover i landskapet ut mot sjøen. Så dette er da hvordan isbreen har vært med å forme landet vårt. Det er selvfølgelig mye mer å gå inn på, så dere kan titte litt mer i boken, men dette er da oversikten over hvordan isen har formet Norge, og hvordan man kan gå ut og lete etter denne formingen. Så, takk for meg.